Alright, så vi tilbake, og forrige mandag så spilte jeg Skywars på kanalen, og jeg fikk så utrolig mange flotte tilbakemeldinger fra dere, og mange forespørsmål om jeg kan spille det igjen. Så derfor tenkte jeg, ja, siden dere digger det, så kan vi selvfølgelig spille igjen, og det er mandag, det er en ny uke og nye muligheter. Og forresten, dere må sjekke ut beskrivelsen av, for at jeg lager meg Instagram og Snapchat hele tiden her, og skal vi se nå hvis jeg får opp appen her også, skal vi se nå, ja. Ja, dere får add meg på Snapchat, så kan dere komme i kontakt med meg. Det har vært superkult, trykk for å legge til en selfie, så det, men det vil ikke jeg. Men yes, hvis dere får det til, så prøv å legge meg til. Det har vært superkult noe dere kunne gjort. Det er nordavind bare med en nulle. Så prøv det, det har vært superkult, også på Instagram også. Jeg skal begynne å legge ut der også. Så det er superkult, nei, men nok snikksnakk om det. Nå skal vi kjøre i gang og spille Skywars. Yes, så siden at den normal mode her var ganske kjedelig, så tenker jeg vi tar insta mode alle den gangen her nå. Og jeg har spilt faktisk veldig masse i løpet av den tiden, eller den uka siste gang jeg har spilt Skywars. Så jeg kan ganske mye nå. Fikk vi bue med en gang, det er superflott. Skal skjønne. Oi, her var masse gode snacks. Ok, skal skjønne, her fikk vi veldig masse. Ikke så veldig mye, masse sånn overhovedet vi trenger, men greie ting. Fikk chestplate og på V3-bue. Der vet du, nå har vi gjort det. Dessverre, men nå har vi gjort det på V3-bue, og vi har 35 piler. Gaben, Pless, Illu. Ha det bra. Ha det bra. Da tar den ut også. Skal skjønne, hvis du bare skal komme og sove på andre stjerne nå. Kanskje vi skal skru opp lyden nå, kanskje. Kom igjen. Der vet du, vi må skru opp lyden, vet du. Skal se, music, 40, 90, 50. Ok, så vet du. Der vet du, ok. Halla du. Hvor mange jeg skulle drepe deg på, skulle jeg si. Skjønner du? Får jeg til å ta deg? Skjønner du? Slime om knockback X. Ok. Her er daskeballen. Daskeballen. Kom igjen. Ok. Følg med nå. Steike! Han fløy dritlangt! Han fløy langt! Shit! Han fløy langt! Å, herregud! Han der fløy langt, du! Steike, han fløy ikke litt langt, eller vet du? Hvor artig? Hvor utrolig artig? Å, get wrecked! Et skudde, kom igjen! Ja, kom igjen! Der! Akkurat ikke! Ok, han er nede på la. Endepølla, det går fint. Ok, nå endepøller den jo bare han. Nei, men slutt endepølla. Det tok han, vet du, det er fan. Ok, men seriøst, vi må bruke daskeballen mer. Det var sinnssykt god på. Den her var utrolig artig å bruke, og faktisk vant, så den her må vi prøve, du. Ok, kom igjen, er du her? Snuppelpen. Kjæresten min. Halla. Du. Det vet du. Åh, shit, nå har jeg ikke noe liv, eller, vet du? Oi, damen, den så ikke jeg. Sharpness 1, han har fått ganske bra ting han gjør, også. Pjum! Pass på å sikkert skjemme folk her nå, herregud. Det har vært en katastrofisk skjemme folk nå. Værst at jeg tror faktisk det gjør, da. Men yes, skal vi hive ut den her, for den her som er på V5, ikke sant? Yes, punch 2, blablabla. Og vi har hatt punch på den, ja. Ok, så derfor, ja. Kanskje punch, kanskje litt bedre. Men yes, vi må bruke daskeballen. Daskeballen. Kom igjen! Å, herregud! Daskeballen er forferdelig oppe! Coolmaster 1001, hvor er du hen? Jeg skal bruke daskeballen på deg. Å, så bra. Ok, jeg ser den. Der, vet du. Ok. Coolmaster 1001. Ja. Er du klar? Ok, vent da. Skal vi gjøre klart daskeballen, vi gjør den klar. Kanskje vi skal ta på armor da, der. Daskeball! Slo den på andre siden, ja. Eller på andre, ja. Genialt, vet du. Uff, hvor artig. Hvor genialt.
Ja, går bra. Skal vi se nå, får vi til å slå ut, eller? Daskeball! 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 Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Nei, vi fikk ikke dasken ut! Nei! Hva skjer med daskeballen? Nei! Daskeballen med knockback X og X, tror jeg, til 10 eller sånn, da. Åh, hvor artig. Nei, men du, sånn seriøst, vi må ta et nytt game, og vi må fatte ikke daskeballen. Daskeballen var beste tingen jeg noen gang har opplevd på Skyverse, ass. Det må vi bare ta en gang til. Nice. Skal vi se nå. Vet du, starte med en gang, vet du, det er så kjekt. Og så er det... Oi, ja, det her er faktisk en meteorit, da. Meteorit, tror jeg faktisk. Så det er jo sweet, skal vi se nå. Får vi komme oss dit, sånn, tar vi bare den her, så får vi gå ned hit, og så har vi... Tingene som ligger nede her nå. Der, tar vi bare på litt armor og sånn. Og så går vi med en gang over til andre øya, skal du se. Men det er jo ikke nesten ikke noe mulighet å gjøre, vet du. Vi må bare gå her sånn, der. Og, alla. Oi, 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 oi. Nei, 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 nei. Vi skal ikke dø, vi skal ikke dø, vi skal ikke dø. Vi skal ikke dø. Da fikk jeg faktisk en... en melding også. Så det er jo sub-arbe. Skal vi skjønne, vi må bytte ut ting her nå. Sharpness 1. Ok, vet du, jeg er ikke så giret å ha... Jeg var ganske giret på å ha sånn fishing rod og sånn først, men jeg er ikke så veldig giret på å ha det noe lenger. Så jeg har fått sett en skilpa det her, så det er kult. Det er kult. Det vet du. Skjønne, er det en luring her? Nei. Men han... Ok. Poison. Speed 2. Hva mer kan bytte ut? Du kan bruke et hjelmen, hva for disk? Ingenting her. Enda mer da. Og ingenting der. Ok. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, ja, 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 haha, yes, yes, ok, så da vet du, og der var regeneration, det må vi ha, der, ok, men vet du, vi skal få to tilbake, og så skal vi prøve å komme oss til midten, vi skal komme oss til midten, skal vi, vet du, 2, 3, 4, 5, det går jo dritfort da, men du har noen speed potion når du bygger også, der, sånn, får vi til å daske den her ut. Så har det vært superflott. Sånn det der for eksempel, kom igjen. Der vet du, mega fantastisk. Kom igjen. Der vet du, adios. Du også. Kom igjen. Ok. Jeg bare snøballer, men det vet jeg ikke sinnsert det. Og det her, det gjør ikke damage. Det gjør ikke damage, vet du. Og da vet du, da måtte vi må finne ut hvor han er denne fyren her, vet du. Hvordan det er, vet du. Skal vi skjønne. Ok, de hopper jo bare ned, vet du. Hva artig med det. De hopper jo bare ned. Vi trenger daskeballen. Jeg savner daskeballen. Jeg savner daskeballen. Jeg er jo så lenge til å skyde med bua, vet du. Herregud, hun er tom for piler. Det er jo ikke bra. Men i alle fall, vi kan organisere litt. Jeg er i min trommet vår siden at det ikke er så veldig ryddig her. Vi kan legge ting som vi ikke trenger. Som eksempel, her er det noe, i, der, vann, noe mer, nei, vi kan ikke bytte ut noe mer nå. Vi kan i alle fall ta noe splash points nå, skal vi se. Ok, han fordeler raskt den her, ser jeg. Det refiller om 20 sekunder også. Og vi har ingen piler selvfølgelig, det blir da litt vanskelig hvis vi skal i alle fall, skal vi se nå, går du ta ut den her? Nei, akkurat ikke. Kom igjen, nei da. Vi har stekket med snøballer her også, så vi kan hive. Vi kan ivrige ut snøballa. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nede der skal vi ikke. Men nå er det refill om 3 sekunder. 2, 1, 0. Der er refill. Og vi fikk 10. Power V-bue. Daskeballen. Daskeballen. Jeg savner deg, daskeballen. Protection here for det skal vi ha. Daskeball, daskeball, daskeball. Hvorfor ikke daskeballen her? Åh. Jeg ønsker daskeballen. Power V. Dun, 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 dun. Over 5, bue. Hvor mye tåler hun der egentlig? Herregud, det er masse. Hun der må jo være sånn sinnssykt lav også. Ok, men yes, skal vi kjøre nå. Her fikk vi faktisk en underpull også. Det er jeg superfløy med. Oi. Fikk en underpull også, kanskje? Men det er bare ikke lurt. For nå beklager Kyra. Beklager Kyra. Nå vant jeg. You were the last man standing. Okay, thank you very much. Thank you, thank you, thank you so much. Ja, det vet du.
Så yes, jeg må si tusen hjertelig takk for du så på henne. Hei, du må huske å sjekke beskrivelsen og følge meg på sosiale medier som Instagram og Snapchat og Facebook og Instagram og sånn. Ja, det er for fortalt deg om. Så jeg må si tusen hjertelig takk for du så på henne. Du får gjerne en tommel opp, det har vært superkult om du kunne gjort. Du får kommentere, du får abonner, og så snakkes vi i morgen med Survival Games tirsdag. Ha det bra!